Kjære Studio 21, for 200 år siden startet Sparebanken i Norge å gi penger til et helt spesielt formål. Tiltak for å skape et bedre nærmiljø for barn og unge. Er den klar? Og nå er vi klare for å gjøre det igjen. Studio 21 har fått støtte til kurs og workshops innen musikkproduksjon. Takk for at dere er med på å skape et bedre nærmiljø for barn og unge. Og du, gratulerer med tilskudd fra Sparebankstiftelsen DNB.